Jeg har noe pant. Hallo, og velkommen til en ny video. I denne videoen her så tenkte jeg at vi skulle spille litt Minecraft Bed Wars. For 5 år siden så var det stort sett det jeg spilte på YouTube-kanalen min sammen med Quality Muffin. Det gikk i Minecraft Bed Wars, Sky Wars og Survival Games og sånne ting. Og som jeg sier, så er det 5 år siden, så jeg tenkte det kunne vært gøy å besøke det igjen og se hvordan det har blitt. Jeg tenkte vi skulle spille på The Hive, bare fordi det er den serveren jeg og Erling spilte mest på den tida. Jeg må være litt ærlig da. Jeg har spilt litt Bed Wars tidligere i dag, bare for å teste det ut. Så den nostalgibiten har jeg kommet litt over, men det er fortsatt, ja, det er fortsatt litt nostalgisk å sitte og se på denne serveren. Ok, vi setter i gang med Bed Wars. For dere som ikke vet hvordan, hva konseptet er, så er det rett og slett alle får hver sin lille øy med senga si på. Og så må du beskytte den senga, for hvis senga blir ødelagt av noen andre, så kan du ikke respawne igjen. Da er du død for alltid da, når du dør. Og så får man, ja, driver parkour er heller ikke noe god på. Så får man også jern og gull og sånne ting som man må ha for å kunne kjøpe blokker og litt sånn. Det er konseptet. Det er jo fortsatt det samme konseptet, men det er kanskje litt andre type ting man kan få nå og sånn. Jeg opplever at de som spiller den game-moden her på The Hive er veldig aggressive. Jeg tror det er taktikken også for å komme langt og ikke dø med den eneste gang. Det er å bare bygge seg ut mot på de andres øyer og ødelegge deres seng før de rekker å gjøre noe. Så jeg tror kanskje vi bare skal gjøre det da, sånn at vi kommer dem i forkjøpet, for det her... Vent her. Ødela du ditt... Ok, han forlot spillet, tror jeg. Da må vi ta grønn i stedet. Eller kanskje vi bare skal ta... For hvor god tid har vi? Hvis han her borte bare forlot spillet, så kanskje vi skal... Ja, bygge oss ut mot diamantene. For det er jo kjekt å ha. Dette går tregt. Dette er kanskje ikke den mest effektive måten å gjøre det her på, men... Jeg er veldig redd for dette. Grønn er nå på vei inn til midten. Det er jo for så vidt litt dumt da, for da får grønn bedre utstyr enn meg, fortere enn meg, holdt jeg på å si. Men nå har vi i hvert fall diamant, og så kan vi da få gull, kan vi ikke det? Jo. Hva mer kan jeg få for diamant da? Kan jeg få noe... Bue. Bue tar vi. Det kan være kjekt å ha. Og så må vi jo lage noen piler også da. Hvor mange? 40 piler, enn så lenge. Det må vel være mer enn nok. Og så må vi ha flere blokker. Hva er det her da? Google Bridge Builder. Det er jo sikkert greit. Og så kan vi oppgradere gullgreia nå, tror jeg. Ja. Og så må vi ha 10 på den. Ok. Så nå får vi ganske mye greier, sånn at vi kan kjøpe greier. For å bruke det bedre ordforrådet mitt. Kan jeg ta deg? Av brua? Han løp fort, ja. Ok, jeg tror faktisk vi må prøve å gå for å ta grønn, ja. Jeg vet ikke, er det strategisk lurt? Ja, brua rakk ikke lenger, nei. Det var litt dumt. Se nå. Oi, du har diamantsverd! Men jeg tok det! Hvordan klarte jeg det? Jeg klarte det. Da er det bare meg og en igjen. Kan det stemme? Ok, nå løper jeg inn mot midten. Jeg vet ikke hvor lurt det er. Men jeg må jo ha noen smaragder. Så la oss bare... Hallo? Ikke... Drep meg, vær så snill. Det ser ikke ut som... Den personen er her. Ja. Nei, nå stikker jeg. Det var nok. Jeg tør ikke. Jeg tør ikke å være i midten. Da er det veldig mye større sjanse for å dø, tror jeg. Men vi har begge sengene våre igjen, da. For at vi skal ta den personen, så må vi ødelegge senga dens. Sånn, sånn. Hva kan vi få... Sverd hadde jeg! Hvorfor kjøp... Ok, men da har vi et ekstra diamantsverd... Vi trenger diamantbukser og hjelm. Og det måtte vi ha gull for, måtte vi ikke det? 200 gull. 50 diamanter. Ja, ok. Og så har vi 6 smaragder til. Skal vi... Hva kan vi kjøpe av det da? Items. Vi har den. Pick.
pickaxe burde vi kanskje ha. For å ødelegge hvis han... For hva kan man beskytte senga si med da? Oi, sånn. Ja, blokker. Obsidian er en ting, ja. Ikke sant? Så det har sikkert den personen gjort, så da gjør vi sånn. Og så har vi pickaxe, piler og bue. Nå har vi råd til bukser. Sånn. Har vi råd til hjelm også? Nei. Ok, hvor er magenta, eller hva den fargen der er? Kanskje vi skulle tatt en liten titt på midten? Ok, det som er fordelen med å, måtte på å si, ikke bygge bro herfra, er jo at da må da også da den personen gå rundt hele greia for å komme til meg. Hvis ikke det er et eller annet trikselundo for å komme seg fortere hit. Nei, jeg aner ikke hvor den personen er, så kanskje vi bare skal holde oss her? Og, vent, hvor mye kostet obsidian? En emerald. Hvor mange trenger jeg for å få rundt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 emeralds. 8 obsidian for å beskytte rundt hele senga med obsidian. Ok. Så vi må tilbake til midten, antagelig. Ok, jeg putter, ja, ikke den kanskje, men den inn der. Da må vi tilbake til midten da, for å få litt mer emeralds. For å kunne beskytte senga vår enda mer. Og så kan det hende at vi får funnet ut av hvor denne fyren er. Hallo? Er det der du bor? Litt redd for at du er her nå, i midten, men... Kanskje ikke? Oi, der fikk vi ganske mange. Så hvis vi bare... Ja. Tar alle disse her. Og så stikker rett hjem igjen. Men det hadde vært litt greit å finne ut av hvor du i alle dager er. Der er du. La meg prøve på noe gøy. Ok, så din plan... Du er sikkert på vei til meg, du nå, tenker jeg, men jeg tenker på han. Så la oss komme oss hjem. Vent, jeg har 38, kan jeg... Jeg kan fortrylle her, kan jeg ikke det? Det er kanskje lurt mens vi er her. Knockback, sharpness er sikkert best. Jeg trenger fortsatt 8, ja, det har jeg råd til. Tok jeg fire-greier? Det er bra. Ok, nå kan det fort hende at jeg mister senga mi, eller? Nei. Det sekker... Jo, han på vei. Ok. Da må vi komme oss hjem. Jeg tror ikke vi rekker å ta obsidien rundt senga. Jo, det gjør vi. Han såpass langt unna. Men vi har fortsatt bygd... Ok. Jeg tror kanskje vi kan rekke det. Vi prøver. Items... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, nå kommer den. Vi klarte det. Jeg tror jeg hadde ganske mye bedre sverd enn han. Men da, mens vi... Mens han må begynne å... Kanskje han hadde tatt vare på litt ekstra utstyr, men... Han må jo egentlig starte på nytt. Og jeg hadde jo mye bedre... Ja, se det her, ja. Ok, vi stikker til han. Og tar... Jeg tror vi har ganske grei over taket nå! Wow, jeg trodde... Åja! Jeg trodde jeg kom til å dette ned der, men vi vant! Vant jeg? Jeg vant! Hæ? Jeg hadde ikke sett for at det kom til å skje. Da kan jeg gi meg... Det ble ikke en lang video i det hele tatt, men det ble... Første forsøk! Han liva jo da, men jeg tror han bare ga opp. Han skjønte at jeg var alt for mye bedre forberedt enn han til en sånn kamp. Trykk liker for en win på første forsøk. Tusen hjertelig takk for at du så på. Legg igjen en kommentar hvis du har lyst til å se mer Bed Wars fra meg. Eller mer Minecraft minigames hvis dere synes det er gøy. Abonner hvis ikke du har gjort det enda. Så snakkes vi folkens i neste video. Det gikk jo bra, what the fuck?